Ja vel, ja vel. Jeg kommer tilbake til en ny video. I dag så står det et dekk der. Audi der. Ja, masse trær. I dag så skal vi gå og kikke litt mer på mopeden. Jeg har fått på framdekket på den. Så tenkte vi skulle gå og se, og så skal jeg forklare hva jeg har gjort og så videre. Altså, her er det dekket som skal på. Jeg har ikke fått gjort noe med enda. Det er i hvert fall det dekket jeg skal bruke. Det er litt igjen på det. Så jeg tar litt sånn cinematic shots av det. Skal vi se, jeg må finne en plass å ha det. Der. Så det er i hvert fall dekket. Det får jeg ikke satt på i dag, men det er i hvert fall det som skal på. Jeg tror jeg skal ta det med i garasjen her, så bare la det ligge der. Video på bilen, det kommer. En ny en, holdt jeg på å si. Jeg har bestilt sånn GoPro-feste, så jeg kan feste i vinduet der. Så det blir nice. Greit, men da er det bare å gå ned i garasjen. Ok, det er ikke så fryktelig bra lys her inne, men ok, sånn ser den i hvert fall ut. Jeg fikk på det dekket der. Men jeg skal komme tilbake til hvorfor det ikke er helt 100% ferdig. Men nå skal vi få litt cinematic sånn som det ser ut her. Både her inne og her ute. Eller, og der ute. Sånn, ok. Fikk det i hvert fall litt her inne. Jeg skal ikke ta den ut helt andre. Tenkte jeg skulle prøve å starte den nå, ute. Etterpå. Ok. Ikke tenk på den mopeden. Den er ikke min. Det er søsteren min sin. Ok, her ligger det da det gamle, eller originale framhjulet. Og her ligger det gamle bakhjulet. Så det var noe drit å få på den, hvis jeg så forrige videoen. Altså, ja, snakk om forrige videoen. Den lastet opp to ganger fordi lyden var litt høy noen plasser. Så jeg beklager for det, men den videoen fikk ikke så mange visninger uansett. Og så ble den demonetized, og så må jeg, ja. Den ligger der jeg under 200 visninger, så virker ikke som at jeg var så veldig interessert i det akkurat. Men håper denne blir litt bedre. Ja, men ok, nå skal jeg i hvert fall gå over det jeg gjorde. Ok, for å få på den, for å få på det dekket der, så fikk jeg noen nye, gullager, eller hjullager, fordi det passet jo ikke, det var det jeg sluttet forrige videoen med. Disse er 15, nei, disse er 12 millimeter, men jeg måtte ha. Litt mye zooming og fokusering her, men jeg måtte ha en 15 for at den skulle passe på hjulbolten. Da fikk jeg bytte på den. Da har jeg brukt sånn. Da har jeg brukt en sånn verktøy som ligger oppi der. Jeg orker ikke ta det uten å ha det full olje. Så da fikk jeg i hvert fall flytte på det. Jeg ga ikke filme alt det, for det ble så mye styr og olje på kamera og alt med det. Så. Og så var det veldig stress å få på det dekket alene. Og få det til å passe med kaliperen og sånn. Men, det er et problem. For akkurat nå så sitter det bare fast imellom. Jeg vet ikke om jeg ser det. Akkurat innimellom der. Det sitter fast med disse her, selvfølgelig. Men innimellom her så skal det være noe. Og siden dette hjulet er bredere enn originaldekket som ligger på det. Så kan dette flytte på seg. Det gjør ikke det nå, fordi det sitter fast der, men det kan flytte på seg. Så jeg må ha noe imellom der. Ok, og så skal jeg finne. Ok, denne i hvert fall.
Den er satt imellom på originaldekket. Eller originalfelgen. Men den er for tjukk. Og så har jeg ikke funnet noen annen løsning. For den er liksom, etter det merket der, det er sånn så mye for tjukk etter det merket der, sånn. Så det må jeg få satt på, og det skal inn i mellom der. Da er den ferdig. Jeg synes det ble ganske bra. Ganske bra, egentlig. Det ble jo mye bedre med som lek, men det er jo fryktelig skittent. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg gadd å vaske det, egentlig, for jeg er full av olje igjen. Men, ja, jeg får ikke vaske det nå, fordi jeg får ikke kjørt den opp, for det første. Og så er vannet fryst i havslangen, så jeg må vente til det blir varmere. Og det skal bli varmere til uka, så det blir nice. Men nå skal jeg ta den ut, og så får vi se ordentlig i sollyset. Prøv å starte den. Ikke så lenge siden jeg startet den sist, så jeg tror det skal gå fint. Driver det snør eller regner og sørner og... Så finner jeg sett å sette kamera. Finner plass til å sette kamera, og så starter den. Jeg starter den i hvert fall. Da var han varm først. Han startet faktisk på første forsøk. Det er litt sykt. Går vi ett med snøen da? Nå er den så godt som klar til våren egentlig. Ok, det var i hvert fall den. Og jeg har en liten annonsement å komme med akkurat nå. Ok, jeg får gjøre annonsementen opp på panseret på denne jeepen her. Hvis jeg ser dette her. Sånn er jeg fokuset. Jeg har klistermerker. Jeg har cirka... Jeg har stilt til 40, så har jeg bekvitt noen, så jeg har i hvert fall 30 stykk igjen. Jeg har vært litt usikker på hva jeg skulle gjøre med dem. Men hvis du har lyst på et, og du bor i nærheten, så kan jeg komme og gi det til deg. Jeg vet ikke helt over det med sende. Jeg har ikke sjekket hvor mye frakt kommer på og sånn. Men det står i kommentarfeltet faktisk, så kommer jeg til å skrive om jeg kommer til å sende eller ikke. Så om du vil ha et GOK-sticker, eller flere, så si ifra.
Og nå skal jeg få sette et på bak mobilen. Det blir nice. Ok, da er det på. Det blir nice. Så jeg har ingen shop, så jeg kan ikke linke en bio, men skriv i kommentarfeltet om du har lyst på, og hvis du bor i nærheten, så skal jeg komme og gi det til deg. Og så finner jeg ut om jeg kan sende eller ikke, når denne videoen kommer ut. Så takk for at du så på denne videoen. Trykk en like, sett en like, kommenter, abonner, alle de greiene der. Og så har jeg ingen planer for videre videoer frem mot våren, så jeg tror jeg venter til våren med neste video. Og da kommer denne her på veien. Greit, ha det.